litt om Sæbæren, eller Vesica Seminalis som det heter. Vesica Seminalis, den består av tre lag. Mucosa, med lamina propria, muskellag, med indre sirkulært og ytre longitudinelt lag, og adventitia. Skal vi se litt på mucosa først, så ser vi at den danner disse veldig folte... veldig foldete strukturen, ikke sant? Som det som ser ut som at det er broer mellom de, fra den ene siden til den andre. Og den består da av pseudostratifisert synderepitel. Og basalt har vi disse runde kjerner, og det er da sannsynligvis basalceller, eller da stamceller som det så heter, som differensierer til disse sylinderepitelene ved behov. Det kanskje aller viktigste med Vesica Seminalis er å vite at den skiller ut fruktose, og denne fruktosen er jo da med å ernære, hva skal vi si, spermiene. Og det er veldig, veldig viktig at spermiene da får fruktose. Videre har vi lamina propria, ikke sant? Det ser vi her. Det er bindevev, masse elastiske fibre, masse kollagene fibre, og så kommer vi da til muskellaget, og da har vi et ok, det var veldig rotet det her, men du har et indre sirkulært og et ytre longitudinelt. Og så har du adventitia til slutt. Det er med dette indre sirkulært og dette ytre longitudinelle laget. Litt håpløst snitt egentlig, sånn sett. Men i hvert fall vite at det er det. Vite om de foldene, vite om fruktose og vite om adventitia. Så går det nok fint, og her ser vi kanskje en nervefascikel også. Ja, den var veldig fin. Den var veldig... Skal vi få den opp? Den var veldig fin å se på. Her har vi en nervefascikel. Og en til her. Og en til der. Så har vi noen kar der. Det var Vesica Seminalis.